God morgon. Plötsligt slår vi i mullstick om morgon och jag säger, som hon säger, att och det är så det gott att börja fortälja hver man fra som vi ställer på oss i en skala och ja, är en 20 år gammal och vi att chatta att arbeta jag en hemsida som är det verklighets.fo kanske om kritiken av hörstarna så gänga lärarskola till så 2 dagar i veckan och hemsidan till så 5 dagar i veckan. Och det är många tror ju men det är jag tror att jag att Herren kan göra att jag kan ta lite som vi gör så det är jag tror det har stått lätt. Ja, så det är kvarere och kategere. Och jag har haft om imisk övning som hon nämnde och det var allt möjligt och jag har haft en tjunaband fast mycket gift och så rätt. Men vi har gått så här för uppskrifterna och välang för allt. Så stolt jag och kunna läsa det här på en ekborsur och få välang till akkurat liv. Ja, så jag spurte i morgon om vi kunde ha om att geva. Och det här vill jag mäta gärna göra. Så jag får ha stort om att geva. Och det nästa som har varit givet Christmas Child efter i morgon. Och andra som har upplevt att geva, eller att geva oss. Kanske geva sitt liv, som vi tar det vittnesbörd om. Och geva gaver och annat. Så kvart att geva? Att geva, det meste att vi handlar omkring oss, eller vi lärte oss från oss. Vi kunde sända omkring oss, kanske ett postkort. Kanske vi geva omkring oss. Och det som vi geva näka som vi det var finne. Det är också lätt att vi i bøtten är suttja, det som är geva, det är det som jag finne. Att jag kan geva en gåva till min förälder till teva, ge mig akkurat pengar, ge mig julagaver för det. Men det är akkurat det samma för ödla åkon, om vi är lydel eller vaksen, så får vi det från gode kvänte. Och det som vi geva, är det som vi det finner från honom. Så, och att det är cool vi att geva, det är att man kan gott geva till människor som man inte känner så väl. Du kan gott geva till människor i någon ören lande. Och det har vi just i morgon. Det är givet till några böden som vi inte en gång känner. Men Gud känner dig. Och Gud brukar också kunna geva till dig. Och jag huxar om här ser jag det att han gever. Han gever näka, han gever till kärleka. Men hur ska vi geva? Huxar mig det vi kan ta oss om att geva, hver vi skulle geva, gosse vi skulle geva det, och hver och när och kvarjon. Men det görs mening att ta oss om det, för jag vet att ta oss om det tydliga mest av utlån. Och det är hur vi skulle geva. Så, hur skulle vi geva? Jo, vi kunde geva och mäta den ägg. Och vi kunde verkligen om geva allt det som vi oja, som vi hörde i draman om. Kvi, vi vidare finner näka från gode. Där vi tar mot Jesus, så får vi näka som vi inte kunde missa. Och det gör att vi kunde geva allt som vi oja, vi kunde geva våra liv. Och stadväck har Jesus efter. Jag skjuter det den gava, så jag det, en krossren. Og et vers sier det, til jeg nøyer det flest, vi trygg, og det er ikke at jeg kan sjølven, det er gava Guds. Ikke av verskon, for at ånden skal råse seg. Så dette er gava Guds. Er vi trygg, kunne være bjerga. Og det stender et vers i årtørselen, som damer så vel i samband med Efesos. Her kjenner jeg at gava åpner menneskene om ved. Så gava Guds, hon gjør det også mennesken en ved. Så gav Guds var helt særlig. Hon gjør det også en ved, fra en evig fortapelse til en evig himmel. Så
hugsa spyrja, men kvui gav god? Kvui gav god og hesa gava? Har vi et verilig bruk for henne? Ja. God, han elskar okkom, og han ønsker at leva sammen med okkom. Men, til en trobladje, vi leser om i første Mosebok at synden kom inn i heimen og skilte okkom fra gode. Trobladjen at God tåler ikke synd. Og synd sånne ting som vi gjør. Vi tok så skrøft, vi kunne happe omkring, eller stjæle, eller være frek ved dere søsken. Vi kunne vise dere foreldre, eller være frek mot dere foreldre, og ikke akta deg. Vi kunne misbruke navn Guds. Vi synda. Og det noe som Gud ikke tåler. Synden skiller dere fra Gode. Gud tåler ikke synd. Og jeg husker meg til at jeg nærkende møtt noen som har allergi. Det mest at det åker som de ikke tåler. Det er kanskje kjetter eller støv. Og da de kommer ned vid det, så blir det skria, og det blir litt ved anta, og onker får svar. Så de tåler ikke å være sammen vid tog. De har allergi, sier jeg vet. Så jeg også sier at det er en mega fitt kjetta. Vi kan se en der kjetta ut Maria, og hun så god i kjetter. Hun eldar så fittar og så mjukar, og enda kjettan den fittaste kjettan som Hon så mjuk og så døylig og så røyn. Men det kjeilet. Maria, hon tåler ikke kjetter. Selv om kjettan så fitt og så god og så mjuk, så tåler hon han ikke. Hon får for å skria, hon får å snåra, så hon tåler ikke kjetter. Og det som gjør at hon ikke tåler kjetter, tog at kjettan hever nekka og i hovene, og i sleven og alle stedene, som øyder et protein, ikke øyelagsøyder, men til det som gjør at hon ikke tåler å være sammen med kjettene. Så Maria med dette litt kjett. Og jeg vil også si at det er utrolig smart, kanskje for meg som har allergi for kjetten, jeg visste at onker kunne funnet på en måte at fjerne dette proteinet som gjør at Maria har ikke tåler kjettene. Så vi sier at det var kort borster. Det er så just at Maria og kjetten kunne være sammen etter. Tror jeg at det som hun ikke tåler i kjettene er ikke borster. Og det kan være sammen. Og jeg vil si til at det er sammen med Gud. Det er Gud, han elsker dere nek mer enn vi når han elsker dere kjetter. Gud, han elsker dere nek mer enn tikkere foreldre elsker tikkere. Og Gud elsker tikkere nek mer enn de nærkene du for elsker nærkene eller nærkene. Gud elsker tikkere så om et eller annet. For Gud, han vil gjøre alt for å få samfunnet ved dere. Så hva gav Gud? Jo, det han elsker dere sånn. Og var det nøyot? Ja, det var nøyot. Så Gud sier, jeg får gjøre så at jeg får fjerne til som jeg ikke tåler, så jeg kan være sammen med menneskene. Så Gud vil huske godt. Han sier, vars kvart, det er bare en utvever. Jeg må sende min egen son at teka til borster som jeg ikke tåler. Så Jesus var gjort til synd. Og Jesus tog alt det som vi tar synda. Alla syndene er jokken. Alt det som vi har gjort skrøft. Og jeg sier, såleis at vi kunne være bjerga, vi kunne være røyn, vi har trykva Jesus. Så vi sier, Jesus, ja takk. Så kunne vi ha samfunnet ved Gud. Så Gud gav, og det var nøyest. Og han gjør det til han elsker jokken. Og det stender, det verset kjenner de vel, til så elsker Gud høymen. Han elsker hver øyenstekker av tikkene. Han elsker til at han gav sånn som en gave til okken. Og hva er det vi en gave? Da kan man bare tenke imot det, ja? Man kan bare si ja takk eller nei takk.
Og ofte da vi får noe av oss, så vi så glad vi vilja takke mot henne. Så Gud gav oss nessa gåva. Og hvis vi sier ja takk, hin øynbørne for hvert han tror han skal ikke fortapes, men ha evet liv. Så hvis vi sier ja takk, så får vi dessa gåva. Og det var skrevet et fantastisk vis gåva. Det er at Gud teker atlokker synd i okker livet. Så det er en personer, så skal jeg gav med, ganske det. Og skal 20 år, og at alle syndene han gjør sin livet, alle syndene han forgjør sin livet, og kanskje blir 100 år, og enda ta kanskje synder og hokser og skrift. Så vi mennesker synder alle tog. Og jeg har syndet nek mer enn alt dette til sammen. Vi er lærere som jeg har livet. Det er synder kvendt det. Men kan vi si Jesus, takk du mine synd. Kom du inn i mitt hjerte. Jeg vil takke mot dine gave. Så ikke god dette. Wow. Han teker alle syndene fra okker livet. Ta syndene vi har gjort. Ta syndene fra gjøre. Og øyne til sørste til Jesus teker alle syndene å se. Så stor er gave Guds. Og vi kunne ikke annet si ja takk Jesus. Og i vers 7 det så vel. Det sier han fyrgav okkom öll misbrott okkara og utstryga i skulderbrav mot i okkom som vi båv og sønnen tjekk okkom imot. Han tog det bort ved en neklat av krossen. Så alla syndene her korda Jesus der utstryga og borster. Så, ja. Og det er en fantastisk gave som Herren utgiver i okkom. Og det er en gave som vi alltid kommer å øye, og vi kunne miste alt annet liv noen. Men Jesus slipper okkom aldri, og han er lovet det. Johannes 8, Johannes 12, for jeg sliser et versen i morgen, men les deg hjemme. Gud vil love, det er en gave som du først, som du aldri først har missa. Du kan missa alt annet uten å missa hese gavene. Jesus han lovar att fylla svittar genom allt livet och han önskar att håsa vid ikon. Han önskar att ha samfälla vid ikon. Så det är jättan hon sitter att håsa vid God i vipne. God önskar. Han har gjort så stor en omak att skriva alla så börsna genom 100 år eller 1000 år. Bara för att kunna läsa. Det han önskar. Att visa okon allt det stora som han har gjort, som han har skapt, som han inte har siktat okon vid. Så, ja. Vi kunne djeva, att vi där finns något som vi inte kunde missa. Och vi kunne djeva till andra människor. Ja, vi kunne djeva allt. Utan att missa det som vi öja. Eller missa allt som vi öja. Vi kunne gjøre, vi forteller øren mennesken om Jesus og sier, dette er den mest fantastiske gaven du kan få. Takk til oss med Jesus, det er den største gaven. Og vi kunne gjøre, ja, hva kunne vi gjøre? Gjøre kvært. Til hjemme som vi kunne gjøre. Vi kunne gjøre penger. Vi kunne gjøre gaver. Vi kunne også gjøre vinerband og være gode mennesker. Vi leser om en smadrong på Bibelen, og han gav Jesus alt det som han heier ut i løtene. Han har finnet en medpakke framme, 5 brød ut for fiskar, og han sier, Jesus, det er alt som jeg har, det er alt som jeg har finnet fra mamma, og jeg velger å gjøre det her. Og Gud, han tok det sikne i det, og møtte i så mange mennesker. Vi er så lykkelig gave som han gav Jesus. Og på akkurat samme måte så kan vi gjøre Jesus til som vi tar. Kanskje det ikke har nek, men det er ganske fint jo akkurat. Når man bom så kan det døyla til vi mennesker. Og det som er fantastisk søvn i reisene, at ikke så lite at Jesus ikke kan gjøre det til noe størst. Gud ønsker ikke at vi skal være tvunget å gjøre, men han ønsker at det som vi gjør vi glede. Og alle da, Gud skal nok gjøre det til noe størst. Og her er alt mulig som man kan gjøre. Her er også tve som hjelper hverandre ved skoletingene. De gjør av sin her tog.
Og ett vers som i ordentlig hodtidsnavn til hetta, det sender, og det går ikke bare som vidt at du vågner. Det går ikke bare det som det høtt og jeg tenker om, men det går se sjølve vi. Først herren og siden åkken vi vilja gods. Så er menneskene, det går sutt liv til gods. Og hva merker det? Jeg ser merker det man kanskje ser man inn i en pakka. Ikke ordentlig, men det merker at du gjør til atlan. Du gjør til dine bøyn, og til dine armar, og til ditt hjärsta, og til dine øyre og eie. Du gjør til dine tankar, og til dine avgjører. Og det vil si at det som hese menneskene gjør da, det gjør det for godt. Det kommer vi til øyne gjøre. Ta Jesus bor i akkurat livet, ta vi tar bilen kom inn i akkurat liv, til akkurat synd, så kommer vi gjøre honom akkurat liv kvendt det, til å si at han kan bruke okken, akkurat likam. Så kanskje til gjøre Jesus til akkurat bøyen, og sier, ok, jeg får renne et ørende for om. Eller at de kunne hjelpe foreldrene til dere, gjøre dere hender til Jesus, hjelpe til å rota okkene, eller at de kunne gjøre dere varrer ved å synge for Jesus, ved å smilast for Jesus. Og et av de første tingene som jeg gav Jesus, det var å smile for ham, til jeg torde ikke å gjøre. Jeg torde ikke å fortelle mennesker Jesus, jeg var så nervøs, jeg torde ikke å vittnesbåle når jeg var alt så nervøs. Så sier Jesus, jeg har varrer, jeg kan smilas for det. Så det var alt jeg gjør. Og så gjentas, så har vi kunnet gjøre en lydsyndrakjert, og en lydsyndrakjert. Og så entil, da kan man kanskje gjøre sånne rødt øysene, syndrakjert, eller tå som Jesus. Så begynner vi det spekelige. Og vi kan fortelle øysene om Jesus, noen som jeg har kanskje telefon, eller Snapchat. Det kan man øysene fortelle om Jesus. Vi er kanskje døylig vers, eller fortelle dem om det er fantastisk at jeg kan tenke mot Jesus i øysene, så det er mega nekker møvelegger som man hever øysene når man er unger, løydel. Alt kunne gå ikke smilas for Jesus. Og jeg husker meg til at det kan gå være at somme mennesker tenker øyne på Bibelen, kanskje de aldri får lese noe på Bibelen, og det eneste at de kjenner til Jesus, det er hvordan tid lever, det er at de forteller dem om Jesus. Og det er det så viktig at vi gjør noen øyemerk av vise mennesken av Jesus og sier Jesus er så god, han er veldig mer så god. Og vi viser at vi akkurat er på det. Og jeg husker meg til at da vi gjør til mennesker, så gjør vi i verleggen til Jesus. Og Jesus forklarer lærersvøyene til å si akkurat dette. Og Jesus versen han sier, Jesus sier, vi tar menneskene kom til meg, så sier han viktig, jeg var svenker, og de om meg ete, jeg var tister, og de om meg drekke, jeg var fremmede, og de om mot meg, jeg var nætjen, og de kladde meg, jeg var sjuker, og de vidtjene meg, jeg var i fengelse, og de kom til meg. Da skulle inn i rettvisst, det som er tidlig med Jesus, sier, Herre, nær så vi til svengen, og gå der ete, og tistan, og gå der drekke, nær så vi til fremmede, og tog imot det her, nær så vi til naknen og kladde det, nær så vi til sjukene, til fengelse, og kom til det. Og Jesus sier, at det som de har gjort mot henne minst, da brød og mine hadde gjort mot meg. Så Jesus sier, at det som de gjør mot mennesken, gjør det mot meg. Så da de går vi omkring skolen, så er det går vi Jesus. Da de gjør til omkring vinnen, så gjør det til Jesus. Da de hjelper mamma og pappa ved rota, så det kan være strave, så gjør det for Jesus. Da de gjør Christmas child efter, så gjør det til Jesus. Så det som vi gjør mot øren, gjør vi mot Jesus. Så, ja. Vi kunne djeva, og det er det fantastiske at vi kunne djeva. Og det kommer i at vi sutja hvordan jeg vil finne fra gode. Vi kunne djeva så om et eller annet. Vi har alltid det fantastiske, mest fantastiske er at vi kunne djeva okra liv kvendt det, vi har tjena Jesus. Det er veldig at ha mennesker kommer sutja hver god er, hvordan vi djeva til god. Og så som jeg sier, Christmas Child er snær, vi har hørt sommersjøver her
människor fortalt att jag kan hälsa ärsnar så är det kunna känna Guds kärlek till dig, Guds god älskar dig. Och det har hört glädjebudskap om Jesus. Det är en mat vi kan göra på. Det är människorna som är uthöjda som många har hört om Jesus. Men det kan också vara de som sitter syna till arbets eller skola som aldrig verkligen kommer känna Jesus. Så glöm inte de som sitter syna till glöm inte att fortälla dem om Jesus. Glöm inte att geva dem bort av till torra. Så ja, vi kunde geva till vi där finner några fantastiskt från Gode så vi inte kommer missa. Så jag säger tack för mig. Ja. Tusen tack för dina. Det har varit otroligt gott att höra. Jag har alltid fått lyckas början och en liten spårning. Jag har alltid att vi sitter till ett arbete som ligger rätt för. Nu nämnde du att du brukar 5 dagar om veckan till ett år. Och för Sverige, alltså tar du börja det hej du bara allt till för lidjande eller måste du kvar du lärst allt det som du fördelar? Ja, alltså jag har haft något skott tillfälle som heter Emmas Bibelskola. Jag har säkert anfalla. Här är ölen inte ävner så för mig som kanske inte just snick och studera Bibeln och aldrig varit har ordla lagt tillfälle att täcka och så kan man alltid läsa sin chat. Och jag tror så har vi hvis några ävner som kanske inte akkurat täcka det inne så har vi bara sitta och läsa i Bibeln eller funnit vers och ta som där och så det är väldigt ymist och det är en tjona band som inte får näka om så jag läser böcker och läser allt det versen som Bibeln har runt till att jag har ungar inte själv vet vi men hivin är det en möjlighet eller fantastisk möjlighet att kunna så jag kan kasta i Bibeln om det så att vi inte har näka inte själv vet vi. Akkurat då har vi hukt efter en videobrott nu och jag vill anfalla till hitcha till som är en tjona band. Hon fänger några ting i Bibeln som jag alltid är och godsvärd som är ordentligt gå. Tudina, jag har en liten gav till toin. Nu tog vi också, det är som en tök från Samkom här. Tack för det. Tack för det.